Hei, hei, folkens. Da jeg endelig ute på tur igjen. Jeg nå ute I fjellet med pulk og telt og alt som skal til. Og dette et område jeg skulle ha vært her for halvannen måned siden, men det har jo vært så utrolig lite snø I høyfjellet I Sør-Norge, at det ble det ikke da, så den ble utsatt det nå, men nå jeg på skia. Og klar for en 2-3 dager inn I det området jeg nå. Og det I grenseområdet mellom Venabygdsfjellet og Ringebyfjellet. Nord på Ringebyfjellet. Så jeg tenkte å tusle innover her og kose meg skikkelig. Det veldig fin skiføre. Litt rann av vin I dag. Og snø, men litt sånn smågrått. Men det flott å være ute. Så dette her skal bli skikkelig digg. Ja, nå har været endret seg litt der, siste timen vel. Så slo det om her, ble svart og grått og begynte å snø og begynte å blåse litt til. Ikke noe sånn voldsom vind da, men det en del annerledes enn det var når jeg startet I dag. Men jeg vinner ryggen, så det går helt fint. Så nå har jeg gått cirka 4 kilometer, tenker jeg, utenfor løypa som jeg startet I tidligere I dag. Og tenker jeg skal begynne å se meg litt om etter en litt lunere plass å slå opp teltet på. Så vi får se, rusler litt til. Da har jeg finnet med en skikkelig fin, lun, fin teltplass her. Jeg trakk ned fra høyden og ned I tregrensa. Og begynte å blåse på enda mer sånn iskald nordavind. Det meldt videre ut av kvelden også. Men her nede, akkurat ned for tregrensa, så fant jeg en ordentlig fin plass. Det så gærent her, altså. Her var det lunt og fint, altså. Jeg tenker jeg setter opp teltet her, ja. Det var greit å få på seg litt varmt, ja. Jeg tenkte å ta med en liten matbit før jeg fyrer opp teltet. Det planen. Men da må jeg kle på meg mer, for dette her blir rett og slett for kaldt. Det hjalp mye.
Nei, her blir det en fin plass. Skal vi få spise litt, og så skal jeg hive opp teltet. Litt ille i kvelden da, men... Klokka er vel sånn 5 snart. Men... jeg tror det var like greit da. Det var egentlig deilig å komme seg ned fra høyden, altså, for det begynte å blåse skikkelig, og det var iskan Olavin. Det var ikke så langt, veldig, veldig langt ned til tregrensa heller, så det gikk ganske greit. Nå skal det smake med kaffe, altså. Virkelig. Skikkelig kaffetørst. Sola kom, jeg har blitt knallvær ute. Det er jo... vinden har gitt seg helt vindstille. Det er så fint. Herlig, altså. Veldig, veldig fint. Er det. På vinterturen så synes jeg det er veldig greit å bruke ferdig kaffe, ja. I stedet for å koke. Det er litt mindre styr og søl. Jeg bruker den der Nescafen her, Braseroen. Den synes jeg er knallgod. Litt sånn god smak på. Og nå er ikke jeg så glad i sånn tynn kaffe, så da spriter jeg nok litt der andre med litt eskje ekstra, liksom. Og så må vi ha noe godt til kaffen. Bamse Moms. Det er ikke for å herme Lars Momsen, for jeg vet at han også er veldig glad i dette her. Dette tror jeg er en sjokolade jeg har vært glad siden jeg var liten. Og jeg synes den er like god ennå. Det er veldig greit å ha den på tur. Sånn, selv om det er kaldt, så er den ikke så hard. Sånn som vanlig sjokolade blir. Det går an å tygge den uten å ende opp med... Eller ende opp å sandegge den med... To rotfyllinger og to nye kroner, liksom. Det er det ikke verdt. Sånn her. Den er alltid med på tur sommeren også. Knallbra. Det ble så fint ut, altså. Ettermiddagssola, vindstille, og helt nydelig. Det var faktisk veldig greit å slippe seg ned i Bjørkelia her.
slå det litt tidligere.